Å, det er så herlig. Endelig vi her. Dette har vi gått og gledet oss, grua oss, for nøyaktig ett år siden, eller nærmere bestemt 2. november, så gjorde jeg tror bortimot det dummeste jeg har gjort i hele mitt liv. Jeg la ut en Facebook-status og lurte på om noen hadde lyst til å bli med på dette. Jeg tenkte jeg skulle slette hele meldingen. Og så gikk jeg på dass, fordi at dette gjorde jeg jo godt ned i rødvinsglasset. Det var det første, skjønner du. Det var langt, langt ned i sikkert den 3., 4., 5., helt sikkert. Det jeg tenkte jeg skulle ta og slette hele greia, men så valgte jeg å ikke gjøre det. Det var jo lurt. Veldig hyggelig at så mange tok turen. Veldig glad for det. Vi har jobba, og vi har kjempa, og vi har krangla. Vi har gitt i for at dette skal bli et så bra produkt som mulig. Vi var nære ved å gi opp opptil flere ganger. Det gjorde vi ikke. Vi hadde trua. Eller som Journey ville sagt det, don't stop believing. The smell of wine and cheese.